Du måtte ned og se til båten din? Måtte det, altså. Måtte det. Det skal prøve nå at den går ned, sant? Så den vannet synker seg, så vi ligger oppå. Du var ikke redd for at den hadde reist av gårde i det her, da? Nei. Ikke redd for det, da. Så vi er bunnet, men... Her må vi synke nå, snart. Ja. Håper ikke enda stiger enda mer nå, da. Jeg tror ikke det skulle. Skulle begynne å synke om en par timers tid. Men det er mye regn i morgen igjen, da. Mye vind i natt, så... Sånn er det. Har sin utfordringer med båt.